Velkommen til denne vanvittige, spontane, nye nyhetskanalen Songlol TV. Hovedsaken i dag er gigantisk. Even Hovland, som spiller for Sogndal, ble i dag sett på Høgskolen i Molde. Da vi sier at Molde FK har lagt inn de 22 millionene Sogndal forlanger for Vadheim-gutten. Er dette fakta? Er det fleip? Vi tok kontakt med Even Hovland selv. Han nekta blankt. Neven, ta en kikk på dette. Uten tvil. Det er lett å se navnet Hovland og nummer 25. Da vil jeg si, lykke til, Even. Lykke til. Nå til en litt annen sak. For sist helg var det UM i Molde, og det var to sogninger som viste seg å være veldig, veldig flinke til å hoppe hekk på 2000 meter. Dag-Einar Bøtun og Sigbjørn Bøtun fikk gull og sølv på denne distansen etter en vanvittig avslutning på løpet, og vi har selvsagt dekket det. Ta en kikk. Kjære publikum, vi tar imot innspurten på 2000 meter hinder, gutter 18-19 år. Det ser ut som at det blir Ullsaker Kiel. Kom an, da! 81! Kom an! Har en gullmedalje i dette mesterskapet. Det er ny bestnotering på Harald. Det. Skal vi se? Det ser ut som at det blir Alexander Hohl. Hei, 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 hei! Foran Nikolaj Smestad på 1.7. Så kommer disse to vikutta her, og det er Dag-Einar Bøtun som kommer foran Sigbjørn Bøtun på hennesvis. Nikolaj Smestad på 1.7. Og med dette takker vi for oss i dag. Har du tips om overganger, skader eller helgasladder om sogninger, ta kontakt på songlol@songlol.no.